Fy faen, sommerleir er noe dritt. Det er jo ingenting å finne på her. Ja, det eneste folk gjør her er å spille jatsi. Vi må passe på at leirelederen ikke oppdager oss. Han er så jævlig streng. Hei, står dere her og røyker hasj? Fuck. Dere kan bare tro at dere slipper unna med det her. Men... ikke noe menn. Det der, de greiene der, det er jo kjempefarlig. Man kan bli avhengig og få psykiske problemer. Har dere lyst til å slite med paranoia og hallucinasjoner resten av livet? Hæ? Har dere det? Hæ? Få den der. Kom igjen da, Jørn. Alle vet jo at det der bare er myter. Ja, nå sprer du faktisk feil informasjon, Jørn. Man kan jo ikke hallucinere av hasj da, lull. Kan man ikke det? Faktisk så har marihuana flere fordeler enn ulemper. Fordeler? Mm-hmm. Ja. Man spiser bedre, man sover bedre, man slapper bedre av. Er du til og med bedre å bæsje? Ja. Alt bare blir bedre. Alt blir bedre. Seriøst? Ja, men er det sant? Ja! Jeg trenger jo å slappe litt mer av, så... Jørn, gjør det! Jørn, gjør det, Jørn, gjør det, ja! Ja, Jørn, gjør det, Jørn, gjør det jo! Jørn, gjør det, Jørn. Jorden er flat! Hæ? Vi har aldri vært på månen. Her er en øgle. Illuminati sprayer chemtrails for å kontrollere oss i samarbeid med multidimensionelle barnemishandlere. Henger dere med, eller ta et trekk, for faen? Gjør meg klikket! Åpne opp øynene dine, ta et trekk! Vi stikker! Feiginga, dere våger ikke å se sannheten! Ingenting skremmer ungdommen bort fra hasj som en paranoid gammel mann. Du er en ordentlig luring, du, Jørn. Balthazar, min gode gamle venn. Ja, de kommer nok ikke til å ville røyke hasj igjen, de der, med det første, nei. Ja, nei, jeg håper nå det gikk inn, ja. Du, hvor ble han en jointen, da?